Værmelding for mer i dag 23. mai. Hvordan ville NRK Lokalen i Rogaland ha sagt det? Det har vært en periode i paraplyens tegn. Dagens varsel er regn. Men i dag så er det faktisk ikke det. Disse bildene er tatt for to dager siden på Plaza España og illustrerer tydelig hvor galt det har vært her i dette regnværet. Men i dag er det altså ikke meldt regn, men det er heller ikke meldt spesielt bra vær. Det skal være skyer og bare 21 grader. I morgen skal det bli hårfint bedre, 1 grad mer, men som vi ser her, til og med på søndagen, hvor det ikke er meldt den eneste sky. Hvis du ser på den barren nederst, så er det faktisk ikke mer enn 54 minutter med sol i timen, så noe er meget rart. Regnet derimot, det er på de plassene du forventer det. Baskeland og Galicia og litt sånn rundt i hele Nord-Spania. Norge og Danmark ser jo helt forferdelig ut. Jeg håper at det er bedre der enn hva det kartet viser. Det er veldig lite rødfarge i det hele tatt på hele kloden. Du må langt ned i Afrika for å finne den gode rødfargen. Jeg regner med at det kommer til å endre seg i neste uke. Det ser jo sånn ut, men det har vært en utrolig lang og kald periode til å være midt i mai dette her. Disse bildene er tatt 10:30 i dag, og de viser vel lite håp om sprekker i skydekket. Vi får krysse fingrene, for nå er det på tide at vi får se solen i Mérida. Det er jo sol som er det vanlige i Mérida. Vi pleier jo å si det sånn at regnet ikke trives her. Og det gjør det ikke, men har dessverre vært unormalt. Unormalt i det siste. Ha en riktig god dag med RTV Mérida.